Hei folkens! I dag det en veldig, veldig stor dag for meg. Om fredagen så ringte nemlig Solheim motoren meg og sa at motoren var ferdig. Så da tenkte jeg vi skulle kjøre ned dit og ta en titt og få motoren med oss hjem. Så det blir veldig, veldig spennende. Så da spinner vi bare ned til Solheim motor og tar en titt. Da har jeg på utsida Solheim motor, så da jeg superspent. Så la oss gå inn og ta en titt. Fikk samflåstemme da? Hæ? Ja, det ble veldig bra det. Har du trua? Hei? Har du trua? Ja, det. Det er bra. Det er spennende å prøve noe nytt. Ja. Takk for hjelpa. Takk skal du ha. Takk for hjelpa. Da ser det ut som de har gjort en superbra jobb med motoren min. Alt ser veldig bra ut, så nå er det å få det hjem, få den ut av bilen og montere sammen det rundt, for det skal jeg gjøre selv. Dockless grenrør, innsug, dyser, slanger, koblinger. Så får vi se om målet blir bra, og forhåpentligvis sende motoren opp til VS motor for bremser. Jeg vet ikke helt når han har tid til det, men den skal vel egentlig opp dit så fort mulig. Så han kan begynne på den og ta seg god tid å få bremsa. Nå er jeg i Halden, så nå tenkte jeg å kjøre meg en liten tur her nede før jeg drar hjemover, så får vi se hva som dukker opp. Da er jeg tilbake i Rakkestad, og nå skal jeg innom hobbybrødrene for å kjøpe noe lakk til toppdekselet på motoren min. Så nå skal dere få se en gjeng som er så livredde for kameraet. Akkurat som det forsvinner som en gjeng med antiloper når leoparden kommer. Det er helt, ja, ikke vet jeg. Vi går inn og ser om det er. Mornings. Morning. Nei, faen til Anders. Jeg skulle hatt noe lakk av deg, ja. Ja, jeg kan tredje korn eller noe. Fredrik, jeg skulle hatt noe lakk, ja. Jeg blir stått under filmen. Nei, her var det ikke hjelp å få helt tatt, så da er jeg borte på mekanomen borte i gata her. Her har vi... Lakk skal du få! Skal vi se. Der våkna det noen, ja! Farve vil du ha dette her, ja. Svart. Jeg skulle helst hatt sånn der høytemperaturslakk. Ja, sånn som den er liksom begrenset til svart eller grå, eller... Jeg skal ha svart. Svart. Men sånn som er sånn sterk, da. Ja. Det er jo begrenset hvor sterk ting på spray blir, på en måte, men... faen, hva er det for noe... bullshit, det grannet er det? Der, hva er det? 800 grader, ja. Er det en matt, eller? Ja. Alt det der, og om det så er helt blankt, så blir den matt relativt kort tid etterpå, på grunn av varme og alt. Stemmer. Men de er liksom solid, tåler litt. Ja, da, som sagt, i den grad akryl på spray blir solid, så den er ikke noe verre enn noe annet. Ja. Skriv opp det på kontoen, og så ses vi igjen neste gang. Tusen takk for hjelp, gutter. Bare hyggelig. Ha det bra. Ha det bra, Anders. Sånn, da er jeg tilbake på verksted og skal prøve å få ut motoren. Nå har jeg ikke noe trøkk eller noen ting her, så jeg må finne fram elefanten og få løftet den ut og tatt jekketrallet og trillet den inn. Sånn, da har jeg endelig fått ut motoren fra bilen. Heldigvis så kom Magnus Årflot innom, mekanikeren Ola Jæger, og hjalp meg å løfte ut motoren, så jeg slapp å begynne med elefant og sånn. Det er mye knot og strul. Så nå står den i motorbok, så dere kan se her. Det jeg har gjort nå er at jeg har lakkert toppdekselet i matt svart. Montert oljefilter-sandwichen her, eller den du flytter oljefiltret da, så du kan ha et annet sted. Litt enklere når du skal skifte olje og filter. Ny kamtriggersensor her. Ny sensor til VVTi. Ny veitriggersensor. Mitt nye Dockless-grenrør er prøvemontert. Passer kjempebra, så det ser veldig bra ut så langt. Nytt Brian Crover Exos kamdrev, helt nytt VVT-hjul. Så det er vel egentlig det jeg har kommet så langt nå. Jeg har begynt å montere litt småting, nå skal jeg få glassblåst innsuget, og så få lakkert dette svart også. Så trenger jeg litt hjelp fra Fredrik Grønlund, som skal sveise litt på
sveise litt på innsuget, så vi får sendt også det til lakering. Jeg veldig spent på hvordan dette kommer til å bli, altså. Så nå må jeg snart hjem og bestille en del deler. Jeg skal ha registerrem og alt det greiene foran. Det skal jeg montere selv. Det er egentlig en ganske enkel sak. Så må jeg bestille meg clutch fra OS Geeken Norge. Og når alt er det vi har gjort, så skal vi montere dette i bilen og se om alt passer. Kanskje vi må lage downpipe til eksosen og sånne ting. Og håper at vi får motoren opp til VS motor så fortest mulig, så han kan begynne. Det er litt venting opp hos den, men siden dette har tatt litt tid, så må jeg bare skylle meg selv. Men jeg håper det blir bra. Mens jeg holdt på med motoren i garasjen nå, så ringte Rødskogen til meg at jeg måtte ut og... Eller de lurte på om jeg kunne komme ut og jobbe, så det hastet litt. Så da bare dro hjem og skiftet, og er på vei ut dit nå. Så da tenkte jeg å avslutte vloggen for i dag, siden da blir det ikke noe mer skruing. Jeg vet ikke hvor sent det blir. Så da takker jeg alle som følger med på filmen. Håper på en tommel opp, og abonner på kanalen min. Så skal jeg fortsette, så ses vi neste gang. Ha det bra!